og medisinsk noen gang røyke på ørene. Ikke i min tid. Bjørn medisinsk sjekk, doktors rolle er jo å sørge for at han er frisk, og jeg går gjennom skadehistorikken hans. Og så går vi litt inn på hjerte og lunger og ja, at kroppen fungerer greit. Om det er doktor på sykdommer, som vi må vite om. Ja, så det er for å få en oversikt over kroppslige plager og ting som kan være en utfordring for oss. Nå skal jeg ta undersøkene litt, for nå har vi snakket litt først. Så da kan egentlig Kasper få ta seg over kroppen. Så skal vi ta og lytte litt på hjerte og lunger og kjenne litt. Kjenn litt på magen og litt sånn. Ok. Så litt på hjertet. Fint. Puster den godt ut og inn. Så vi graper opp. Litt med tungen. Så ser vi litt i ørene. Medisinsk noen gang røyke på ørene. Ikke i min tid. Nei. Det handler litt om å kartlegge alt som kan være problem for deg. Mm. Ja. Ok, da er det bare blodtrykk igjen. Setter vi godt tilbake, slipper godt av. Sånn, ja. Kjempefint. Det viktigste man gjør egentlig på den medisinske sjekken for en doktor, det er å gå gjennom sykehistorien og finne ut av ting som kan ligge der. For der, ja, det blir det viktigste. Så er det jo ikke så ofte det dukker opp sånne ting som høyt blodtrykk og bilig på hjertet og sånne ting. Nå begynner vi med kalkerene på han. 1, 2, 3, 4, for meg. Jeg skulle gjerne om alle nærmere våre sier at det ikke er noe spesielt. Det er vondt med å se sånn. Nei, det er ikke vondt nå. Og så bør jeg kamera og ta i bakken. Og så blir den. Vi vet jo det vanske fotene hver gang vi gjør det. Ja. Og så blir du skjev i ryggen når du... Ikke lik. Nei, for det er kamera på henne. På venstre du ser så bra. Ja, men sjekk her, for jeg er ikke... Du skal ikke helt. Tok du bra bilder og sånne den gangen? Han tok sånn her. Men ikke Emma da var noe. Da var han liten. Sier han har hatt problemer med muskel her tidligere forrige sesong, så vi bare ser om vi kan se noen endringer i muskelen. Nå skal vi se på kraften på forsiden og baksiden av låret. Nå skal vi sammenligne det. Ok, bare sitt helt i rommet. Gjennom muskulatur, vi har gått gjennom muskel- og skjelettsystemet på han, og vi kan ikke finne noe opplagte feil og mangler.